Da jeg våknet en morgen i 1992, da smal det bak i ryggen. Så jeg har tre mislykkede ryggoperasjoner etter det, og da ble jeg havnet i rullestol. Og som du kanskje ser, så sitter jeg nå i en paragolfer. Dette gjør at jeg kan spille golf på lik linje med vanlig funksjonsfriske. Jeg kan kjøre meg opp i stående stilling, og da kan jeg rotere ganske bra. Golfen har jo hjulpet meg utrolig mye, da. Den betyr alt. Jeg spiller stort sett hver eneste dag, 18 høl hver dag, og uten den så vet jeg ikke hva som hadde skjedd. Da hadde jeg vel sittet hjemme og spist potetgull og tråkket på fjernkontrollen som alle andre. Det finnes for kanskje ikke den mannen i Norge som er så bra som meg akkurat her i dag, da.